Ja, vi er da med dagen inne for sommerhjørne. Ja. Programmet der inntil skal være utprøvd så lenge vi har med oss en tomant her. Ja. Ja, for når dere sier sommerhjørne, da sier jeg tomant, og da er vi vel der vi skal være tomant. Ja, jeg trodde vi skulle være der borte, men... Ja. Vi har hatt en fin dag i Strandstrand i dag med mye maritim utagerenhet. Ja, ingen liv er gått tapt, og ingen er blitt livstruende skadet. Neida, men vi er ikke ferdig med dagen enda heller. Nei, det gjør du. I dag så skal vi ta fatt i en av de mest forsømte delene av sommer-Norge, nemlig badetemperaturen. Ja, den er helt forsømt, rent bortsett fra i VG, Dagbladet, Reiseradion, Fevennen og Vårt Land. Ja, det er helt riktig, Tomant, men det er du tar feil. Ja, men da har vi i hvert fall gjort noe i dag. Ja, nei, da får de medienes håndtering av badetemperaturen. Det er jo som et speilbild av den tiden vi lever i. Åh, oh, filosofi. Nei, speilbildet. Åh, oh, er det speil her? Ja da, som sagt, et speilbild av den tiden vi lever i. Ja. 37,2. Det har litt guttefeber, er det? Ja, for det er jo slik at de som tar badetemperaturen, de forholder seg jo bare til det som ser på overfladen. Ja. Ja. Og hva er det du svarte ja på nå, Tomant? Ikke noe som jeg håper jeg kommer til å angre på, i hvert fall. Ja, det vil tida vise. Ja, nei da. Men akkurat det forholdet, det har vi i sommerhjørnet sett oss for å gjøre noe med. Ja. Så nå skal vi ta oss badetemperaturen slik som de skal tas. Ja. Ja. Ikke noe tull der, altså. Nei da, det er bare å sette i gang og måle, Tomant. Ja. Da går vi tilbake. Ja. Ja. Der, ja. Ja. Nå skal vi se. Ja. Ja. 15 grader. Ja. Da var vi ferdig med testingen, og da gjenstår det vel bare... Å nei da, nei, det kan ikke gi oss noe, Tomant, for du vet at det er jo først når de driver å hoppe fra de større høyde, for eksempel en femmer, og kommer ned på de større dyb, at dette med badetemperaturer virkelig blir interessant. Hva du vet, du? Ja, du er nesten ikke grenset. Men du, Tomant, du har ikke tid til å sitte her, du, nå. Nei, det har jeg vel ikke. Nei, du må jo ut i. Ja, hvis... Må jeg det? Ja, du er tenkelig på det. Ja. Ja, men da har Tomanta tatt oppstilling på badetrappa, litt fladere i badgau enn han pleier å være. Ja. Og er klar til å offre seg for vitenskapen. Jeg vet ikke om du vil legge til noe, Tomant. Du er ikke så sikker på om jeg klarer å samle tankene sine. Nei, du, jeg tror ikke det er så lurt akkurat nå, du. Nei, men det er godt å høre. Ja. Nei, men ok, men da kan du bare begynne med første dykket der, ned på 3 meter. Ja. Ja. Du, har jeg noe valg, du? Nei. Nei. Nei, 3 meter. Ok. Ja. Og der kommer han opp igjen. Ja. Der kommer han opp igjen, ja. Den er god. Få se på termometeren nå, Tomant. Det var relativt kaldt, du. Ja, det skal vi se. 12 grader. Ja. 12 grader, det var god, Tomant. Takk skal du ha. Ja, men det er veldig bra. Du har offret kroppen din litt nå, Tomant. Du har vært med på noe stort. Ja. Ja. Du, der nede var det så kaldt at jeg følte heller at det var noe som ble mindre, du. Ser du det? Ja, ja. Se sammen, det er ikke så nøye. Men du, nå skal du gå ned på 6 meter. 6 meter? Men du, det er vel ingen som har noe så dypt som på 6 meter, vel? Ja, men kjære, Tomant, hvis du tar spigeren fra 10 meter, da går du jo rett ned på 6 meter. Ja. Ja. Ok, 6 meter. 6 meter. God tur. Takk. Ja, der blir han en liten stund. Men der er han oppe igjen. Skal vi se, den er god. Ja. Er det var så mørkt der nede at jeg hadde problemer å lese av, men jeg tror at det var 9 grader, du. Ja, 8 tror jeg det var, Tomant. Ja, du må være med nøyaktig nede der, men den er god. Ja, takk. Sabla bra, altså, Tomant. Nå er det ned på 10. Ja, hvor lang tid da, du? 10 meter, Tomant. 10 meter? Ja, 10 meter. Ja, ja, ja. Og da må du passe på at du sitter helt i ro til du ser at kvikksølet har stabilisert seg og krymper sammen. Ja. Ja. 10 meter. 10 meter. Var den ned på 10 meter? Ja. Helt sikkert. Helt sikkert. Vi har bombe. Å, den er god. Å, ha det. Den. Ja, nå går han nedover. Han synker og han synker. Og der er han på bånd. Da slipper han termometret. Der. Og der kom termometret opp. Skal vi se, 6 grader. Ja, det var ikke helt nøyaktig, men vi får si at det er god. Du får komme opp igjen da, Tomant. Han har bedt seg fast i en krabbetegnelse ut i blant vinker. Jeg skal hilse her for oss, Tomant, men du kan komme opp igjen nå. Ja. Nei, du må ikke drive oss og rote med krabb. Du skal ha respekt for andre mann som er redskap, Tomant. Ta, kom deg opp igjen nå. Ja, det er typisk, altså. Han skal alltid slutte røyne når det virkelig gjelder. Vi er tilbake neste gang. Ja.